Det var en stille og rolig Bergens regnværsettermiddag, men så skjer alt på en gang. Ransalarmen går. Hovedinngangen til DNB Nord er som dratt ut av en Hollywood-film. This is going to be a great movie. I worked with Steven Spielberg, I've been involved with Warner Brothers, Columbia Pictures, I worked on Spider-Man 3.